Ja, hvordan føles det? Jo, det føles helt ålreit. Ja. Litt bedre komfort enn jeg er vant til, kanskje. Har du noe lurt å si til alle de som har fulgt deg på netta? Jeg burde ta den turen dem også, for å se hvor deilig, deilig og fin kyst vi har. Ja. Men skal du først kjøpe båt, så kan du kjøpe båt som er litt nærmere da. Ja. Det kan jo være litt lurer kanskje, og kanskje på sommeren. Men du hadde fin tur hjem? Jeg hadde kjempetur, kjempevær, båten gikk som en klokke. Og du hadde et utrolig publikum på nett og fikk mye tilbakemeldinger hele veien? Det var rundetider, ja. Det ble klokka forbi øynene nedover. Ja. Så vi fikk ikke gjort så mye uten at vi ble sett. Nei. Men det var moro. Skal vi ta en liten rundtur og vise folket på båtplassene? Ja, det kan vi gjøre. Det gjør vi. Dette er en båt fra 1990, men den er så godt holdt at den skulle nesten tro den var fra i går. Så han har vært ivrig, han forrige eieren. Ja, hele jobbsenteret. Ja, ja. Da går vi inn, og rederinnen har funnet sin plass. Hallo, Tone. Hallo. Vi er vel ikke så kjent med deg på båtplassen som med Runo? Økosjefen. Økosjefen kjenner de fleste igjen. Ja. Ja. Og du er fornøyd? Veldig fornøyd. Ja. Helt topp båt. Det har du all grunn til, ja. For dette er bra. Det er kjempeflott. Nydelig salong. Kjempeplass bak, i og med at Pentry er nede i underetasjen. Og TV fulgte med båten. Ja. TV med strålen. DVD. TV med DVD, ja. Skal vi gå runden da, skipperen? Du kan ta en runde, du som er kjent der. Jeg som er kjent der, ja. Dobbel førerposisjon. Det savner rederinnen hos oss i hvert fall. Ja, det sa jeg i går. Ja. Og kan begjære av Liamic er på plass. Ja. Alt og litt til. Alt og litt til. Og like mye oppe. Ja. Og flybrisen har Runo ikke fått pakka ut enda. Så den har du knapt sett. Der har vi ikke prøvd å ha sett eller noen ting. Nei, men det er ikke mange kuldegrader nå, så du kan egentlig ta en tur på flyen snart. Må sjekke det når du ser om jeg får plasset på deg. Ja. Men han sa det var bra, og da er det sikkert bra der. Ja, det tror jeg. Skal vi gå ned til byssa? Plenty skaper. Både opp og nede. Kaffetraktere. Ja. Gasskomfyr. Stort kjøleskap. Doble vasker, tørkeholder, og så drister vi oss inn i det aller helligste da. Jeg ser at Tone har reid opp, så ja, ja. Det er vel ikke sånn her når Rune er alene, tenker jeg. Jo da. Er det det? Ja, det er det. Det er det. Det er det. Bra plass. Nydelige senger. Ja. Skal vi drisse oss inn her også? Her har vi den nydelige prinsessfarven på vasken. Ja. Prinsess Spesial. Prinsess Spesial er det eneste firma i verden som kjøper de fargene da, og forhåndene, tror jeg. Akkurat. Den fargen blir du veldig fort vant til. Ja. Og så er det til å henge dusjforheng rundt fra taket, så du kan stå og dusje. Og så er gjestekabinen. Den har allerede innreda med gjester her i natt. De har vel ikke redda opp etter seg, så da er vi ikke så redde der. Jeg har ikke vært der inne i dag. Men de klagde ikke over plassen? Nei, de syntes det var helt fint. Ja. Så de kommer gjerne tilbake. Det tror jeg, ja. For det så det absolutt ut som de koste seg her i går. Vi koste oss masse. Det er jo solungen fra båtplassen, og han har egen båt, men han fant ut at det var bedre å være med oss. Og det var jo greit for oss, og da var jo... Denne sommeren så har du grunnen rundt over fylt hus hele sommeren. Håper ikke det. Hvis det er mange som ser på den filmen, så er det ikke så artig å ha med folk hver helg. Jo, det er koselig å ha besøk. Ja da. Men
Og champagnen står klar, så bare kom innom dere, folkens. Ja, bare kom. Ja. Alle er hjertelig velkommen.